Hej, hjärtligt välkommen till verklighets.f och idag så får vi ha en giveaway, eller borstludan, och så får vi ösna att ha en Frelsuna. Ja, så får jag ett borstludan gavkort av 600 kronor från SMS. Till du att han ska se jolon och jag tror att ett ämne som frelsan jag vill gärna få ut om ett tillfälle. I ändan av videon så får jag förklara vad jag ska till för att vinna detta gavkortet. Så idag så får jag snacka om sannleikar om Frelsuna. Ämnet som frelsan till takknøtt att ämnen som vi tar om sørste vika endeføying. Og det stender i Emmaus Bíbliuskeið. I nødja endeføying sier fra kjeldene og hva slæ av andalen løyve mennesketøver fra gode. Men frelsan fevnir vittene urslyte av okkara utfrøyan og tog ometalige rydgjødømme som god hever givet okkon i Kristus. Nummer 8. Hvat merker så året frelsa? Året frelsa merker bjarging, utfrøyan, eller vera bjarga eller reddaur sé som orðið frelsa verður vanliga nýtt tá onkur verður bjargaður ur ein stóran vanda. Til dømes så kan onkur vera frelstur eller bjargaður frá at drukna á einum brennandi húsi ella á einum søkkandi skipi. Það vil eisini segja at það snýr seg om trúgjar sannleikar. Nummer 8. At han som bjargaður var staddur í vanda. Nummer 2. Onkur sá vandan og fyrir bjarga viðkomandi. Nummer 3. Ta etnægis bjargingarmannen at bjarga viðkomandi og vi kan gå säga han frelsti han. Årene frelsa, frelstur eller frelsare og frelsan kommer många fyrir i Bíblian. Og det mer det samme som disse trúgjar sannleikarnir som vi snakkar om at onkur stadig vanta og tørva av vera bjargaður. 2. Hvør frelsast. Bíblian sier at frelsan allmeo, vit det syndare. Og så vi som vi växa så gerst syndiga naturen skjønnelig. Og detta viser seg som et sinnala som vett imot det gode. Så går det som kallar det at vi fortjenta gods, fortjenta sinna imot det gode. Det viser Bíblian sera grøtt i många skriftstov. 3. Hvussu útvegaði god frelsu. Evangeliet eller gledebøyne som vi hører om av jolon han at Gud sendte sin son. Og Jesus han var jaunlig til Guds, men han kom av hjørna, sette seg sjålvan lågt, gjørdes menneska for å frelsa okkon syndare. Og frelsuna han har utvegaði god okkon gjøknum deia og oppløst Jesus seg. Ta Jesus sjålvbøyen gikk ut av Golgata og tog av seg alla avbyrd for okkara synd og skuld. Jesus han oppfylte til fullmer öll krøv Guds. Og Gud visste at han godtog Jesus seg offer vi at røysa han oppaftur fra deion. Og Jesus han boar her hesa frelsu. Hvørjar så treytir fyrir frelsu. Spurningen så, hva skal syndaren gjøre for å få lov og Jesu frelsene ta Jesus langt og hever gjørst alt og nøyet for frelse okkara? Jo, det 3 ting som må hente. Det første at du måst venda vi. Og venda vi til mestjer at man får en sinnesbrøyta og at du brøyder til hukkbord. Mådvis synd til sjålvån og god i Jesu og frelsene til å si at en person verilig engrar det som han gjort. Han verilig ser seg som en syndare. Og han virkjenner at han hjelpersleser og at han ikke annar oppebord enn en avgjandom i helvete. Du måst skikva evangelien eller vittnesbyrd Guds om at Jesus kom av hjørna og døye for det. Du måste skikva at Jesus bär tvina synder og tog tvitt plås. Og at han vid deia noen fullførde alt det som skulle til for at du skulle være frelstur. Du måste ta emot Jesus og virkjenne han som din øynaste herre og frelsere i din liv. Og hette den mest tøytningermikla avgjøring du nærkande kommer å gjøre. Du kan skott av høylen hoa, but nu takk emot Jesus som din frelsere. Du kan takke honom for frelsene. Du kan sige, Herre Jesus, jeg virkjenne at jeg fortapter og en sikker syndere. Men det tryggve at du døye for mine synder. Herre Jesus, jeg takker imot her som min herre og blir du hese bønene eller en mer personlige bøn av høylen ho og mine det, så skal du sanne at Jesus din herre og frelsere. Det ikke alltid at årene så farlig akkurat som vi året kom, men det vi mine det som sier at vi tryggve at vi da synder, vi tryggve at vi da tørva Jesus. Det det som det snur seg om verilig. Jeg minns da jeg bei Jesus kom i hjärsta, så skilte jeg stedet, skilte
jeg var syndere, jeg visste jeg tørre gode, og jeg visste Jesus for å komme atter, jeg visste til at hvis han kom atter, så var jeg etter. Så ta skilte jeg stingene, og yngste Jesus skulle være herre i min liv, og jeg visste at han gav meg av et liv, og sette mitt alt av han. Så min bønn var så enfald at jeg bare sier, takk Jesus for at du døg for meg, kom inn i mitt hjerte. Og det var det som skulle til. Og i samband med frelsu så leser vi at det var medver som spurte Paulus, hva skal jeg gjøre for å være frelstur? Og Paulus svarer honom, trykk på Herren Jesus, så skal du være frelstur. Og det er det eneste som skal til. Vender du vi, tror Jesus, om du teker med honom, så skal du være frelstur. Hvussu kanst du vita at du er frelstur? Du vorsta til Gud sier det grått i året så inn på Bíblian. Gud sier at øyne hver som tror han, hans herre son, fær synda fyrtjeving og være frelstur. Og han er evigt liv i honom og er tryggur i allar ever. Og allar ever mester at det fær ikke enda. Det stender, Hettar vi skriva til tykkara, for at de skulle vita at de heva evigt liv, tid og i tryggva av navn Guds soner. Hvussu breitt fevnir så frelsan. Frelsan fevnir tatui, nutui og framtui. Tatui, at Jesus til fullnar loi, straffina for tvinna synder, så vil du bjerga fra rævlig og fylltrum syndarna. Nutui, du var øysne frelstur fra meie og rægi syndarna. Da du var frelstur, så kommer Herre anden og teker bostad i ter, og han gjever der en goddomlig natur. Og til tøytan tryggvande kan njóta frelsuna eller bjergingina fra valde syndarna og i sin løve. Jeg vil ikke si at han tryggvande omgat i syndaratter, så vi lever stadigvæk og i holden noen og vi er mennesker, men det mestjer at synden skal ikke langer roa i din liv til å si at hvis du strues ved en synd, så kan du vinne av henne ved å søke Gud og leve hånden der. Og Gud, han bjerger økken øysene til å leve for han og være i frelse, og han ikke at vi skulle tralka under nekkere synd. Og noen punkt og gå råd at gjøre for at synden ikke skal ha valg i akkurat livet. Og det første det skal gjøre, det er at lese Guds Bíblian og grunda henne til at du hugser om det som du leser, og at du til lojen eller aktar. 2. At du bjør god og tøtt liga til rettvisa og høylige tjeneste. At du halgar til at du setter det til suis, så Gud kan slippe bruka til her som du Nummer 3. At du alltid i innerlig samfunnet vi god i bøn, at du har samfunnet vi han, at du ber til hans herre, kjøkken dagen, pura naturleven, og som setter tog av denom, at bruka tog sammen vi honom. Og nummer 4. At du gjør bøyna veien alla synd, som du våren væren vi, og røyner vi Guds hjelp at slippe bort fra syndene. Da jeg var yngre, så tror jeg ofte at jeg måtte blukka Gud, og så kunne jeg presse om skylda, men Gud ikke som mennesker. Gud, han ikke at vi bøyna veien skulle komme til hans herre, og be en fyrtjeving. Så hvis at synden ikke skal slippe råta ui akkurat livet. Jotta vi synder okkara han, Herren, trofastur og rettviser, så han fyrtjev okkom alla syndene og røyser okkom fra alla eurattvise. Framtøyen, og en det, hvis du er frelstur, så skal du ikke være i nærvær til syndarene langer. Hette hender ta Jesus kommer atter, og du først være frelstur fra nærvær til syndarene. Og han fyrir at teka deg hendelsyn og fyrir omprøyda deg, og gjeva deg et nytt likam, et likam som fullkommet, dårdar likam, kallar man det, som ikke kan synda, forgenga, etla dodja. Og så igjen så skulle vi i evig glede være sammen ved Jesus og i himmelen. Og jeg har hette ikke bare som en god ende. Jeg gleder meg sånn at færre at limmas og møte honom. Vi tar en vøn, vi tar et liv at nå dejan, vi tar et heimsted at nå dejan, vi tar nekka glede oppom til. Og gav vi til ikke gavsteg sjål fri, for du for fullviser ui at du frelstur. Vi at være fullvis ui at vi frelst, har vi lesa Guds. Tid som i frelst, jeg vil ikke at jeg til å fortelle deg venen om Jesus, fortelle deg hvordan tøtningen mye at jeg tek mot Jesus, til at ikke har større tøtning eller større arbeidskram som tar en viner forteller en øren viner om frelsene og om Guds. For å være vid, så skal du dele videoet på Instagram, Facebook eller Twitter, som en mynd av videoen eller linkje. Og ofte du deler videoet, større mulighet har du at vinne. Og som du må minnes til, ta i det dele, jeg skriver hashtag eller fyrakanter vekurløyge FO, så jeg kan finne deg etter og tenke at jeg kan noen vita for å trekke mot om en vika. Og jeg fikk også en Snapchat i siste vika om hvordan man ber en bibelbøk og at jeg legger det ut mye dag. Første dagen har vi det jóla-GiveAway. Nästa torsdag blir evnen lagen.